Dirigenter, kjære landsmøte. For å snakke om lokalpolitikk er det naturlig for meg å starte personlig og nært. For på en gård ikke så veldig langt herfra hvor vi er i dag, så bor broren min med hans kone og to små fantastiske jenter. Og de er heldige som hadde barnehageplass fra den dagen de trengte det. Og de kan også være trygge på at de har en god skole til å ta imot dem om noen få år. Og en leilighet, heller ikke så langt herfra hvor vi er i dag, har mine foreldre funnet sin drømmeleilighet for å starte pensjonisttilværelsen. Og de er heldige som kan være trygge på at de bor i en kommune hvor de vil få de tjenestene de trenger når den dagen kommer. Og selvsagt helt uten eiendomsskatt. Og det, kjære landsmøte, er hva lokalpolitikk handler om. Og jeg vil benytte anledningen til å takke ordfører Tom Ståle for den jobben han gjør for min familie og alle innbyggerne i denne kommunen. For det du og Ullensaker FrP gjør, er til stor inspirasjon. For dessverre har sosialistene sørget for at virkeligheten er en helt annen i byen hvor jeg kommer fra. Raymond Johansen og Oslo Arbeiderparti har latt seg radikalisere i sin hensynsløse jakt på mandater og makt. For røde Raymond setter hensynet til kommunistene i rødt foran vanlige folks behov i hverdagen. Ja, du røde Raymond, for deg er det viktigere hvem som eier barnehagen enn hvor god den er. Men for meg og Oslo FrP, ja, så er det naturlig at det er kvaliteten som er viktigst for barn og foreldre. Og du, røde Raymond, vil sperre vanlige folk ute fra sentrum og strupe butikker og næringsliv. Men jeg og Oslo FrP, ja, vi vil ha en åpen by med alle, så alle kan komme ned til den med både bil, sykkel og T-bane. Og du, røde Raymond, ja, du gjør det så vanskelig å besøke bestemor og kjøre ungene på fotballen med den uutholdelige dyre bompengeringen. Og jeg og Oslo FrP, vi vil ha en samferdselspolitikk for alle, og derfor sier vi helt klart, ja, det blir ikke noe byråd med oss uten en reduksjon i Oslos bompenger. Og jeg stiller til valg i byen min for å legge til rette for vanlige folk, og at de kan leve sine liv fritt. Valgfrihet og muligheter gjør byen vår sterk, og derfor, kjære landsmøte, skal Oslo bli blått igjen.